til dere da. Men det er noe litt bak dere. Og når jeg har forsikret meg om at ingen av dere er mine, ja, så tar jeg og tenker at dere vil vel være litt aktive. Så se på disse tre jentene her. De skal danse en dans, og er dere sporty nok til å prøve å følge? Okay. Det er bra. Så jeg ser på det som på en aerobic-time. Men først, bli må klar. Alle burde dra på dans.